Hei, jeg leste på ba.no for ikke så lenge siden at dere var litt uheldige og kom ikke med flyet, eller ble rett og slett nektet å komme med det flyet dere skulle ha. Og ble derfor sendt av gårde på en tung og hard reise sent på kvelden. Så når jeg leste her, så tenkte jeg en ting. Jeg har sammen med Håvard Tvedten tenkt å ha en håndballskole i Bergen i sommer, og vært utrolig gøy hvis dere jentene ville komme. Hele laget er invitert. Vi håper at flest mulig har mulighet og tid til å komme. Vi kommer til å ta kontakt med dere igjen, og se hvor mange der som kan komme, og finne ut hvordan dere skal melde dere på. Så nå håper jeg i hvert fall dere har tid og mulighet, og at vi ses i Bergen i sommer. Ha det bra!